Madrox! Hei, velkommen til pisspreik nummer... Nummer 6! Den sjette delen av pisspreik-serien. I dag skal jeg lese kommentarer og vinnerne av disse tegningene her. Skal kåres. Det blir spennende, men det kommer i slutten av videoen. Så derfor piner gjennom det her. Første kommentar. Er du Donald Duck, eller er du bare Marcus Johannes? Det kan jeg ikke svare på. I telepotet-videoen din, hvor du sier... Å nei! Giraffer! Mener du da giraffer, eller dine fans giraffer? Jeg mener selvfølgelig dere da, for dere kan jo være skikkelig kredo. Det er noe jeg klarer nesten ikke å gå ut i gaten, uten at folk bare overfaller meg og river av meg klærne. Det er helt vilt. Markus, hjelp meg! Iben har invadert skapet mitt og er irriterende og... Markus, hjelp meg! Iben har invadert skapet mitt, og han har irriterende tendenser til å stjele Segwayen min. Har lyst til å drepe han, men alt jeg har er en gulrot, hyssing, en schizofren hamster og en sekkepipe. Hva bør jeg gjøre? Løp! Å, se en katt! Gå, en katt! Katt! Ta Charlie Charlie. Charlie Charlie, are you here? Charlie Charlie, are you here? Charlie Charlie, do you want to play? Charlie Charlie, do you want to play? Charlie Charlie, wake the fuck up! Og det var egentlig alle kommentarene jeg kunne svare på. Resten var bare kommentarer som ikke ga noe mening. Eller folk som prøvde å være Iben. Det finnes bare én Iben. Og det er Iben. Vår eneste Iben. Iben, Iben. Så det var det, liksom. Det var ikke noe... Det var veldig mange kommentarer. Det var det. Men det var ikke så veldig mange ting jeg kunne svare på og spørsmål og sånn, da. Det var det veldig lite av, da. Det trenger ikke å være slutten. Dette kan være begynnelsen på en ny start av pisspreik. Hvor dere... Husk at neste gang at dere skriver ting jeg kan svare på, for det er like best om i kommentarer. Ja. Men nå skal vi ta oss og kåre vinnerne av menneskeinntegningene. Det var jevnt. Det var så jevnt. Det var jevnt. Denne grunnen... Nei. Grunnen til... Går til tredjeplassen. Hva er sånn her nå? Martin Luther Pig går til andreplassen. Og førsteplassen for Albert Schweinstein. Så, tredjeplassen går til... Colamia! Med sin utrolige flotte forklaring på hvordan man faktisk lager morsflatbrød. Så måtte hun bake mer, kjevle mer, sove mer, lage mer miks av flatt brød, enda mer miks med flere ingredienser, helle det i langpannen. Så
Applaus. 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 Du får denne. Andreplassen går til Sara Myren. Myren. Du ser at hun har brukt lang tid på det her, for effektene i special effects i denne filmen er jo helt ut av skaftet. Bare se på det her. Applaus! Gratulerer! Du vinner! Hva heter det? Jo, Martin Luther Pig! Jeg glemmer alt om det. Og førsteplassen går til trommevirvel, takk. Iben! Det var en gang en mor som skulle lage flattbrød, men kunne ikke dele opp flattbrød. Men mor finner en løsning på alt. Hun jobbet dag og natt. Og så fant hun sverdet. Mor ble avhengig av å jobbe. Hun jobbet dag og natt. År på år. Men en dag fikk hun mot i hjertet og falt om. Så sjøv mor flattbrød. Mor har jobbet så hardt. Det var en veldig rørende historie. Så du, Iben, vinner Albert Schweinstein. Så i morgen vil det være en video som bare dere tre kan se, og så kommenterer dere adressen deres, og så sender jeg det til dere i posten. Det var alt for denne gang. Skriv noen kommentarer, så blir det kanskje med i neste episode av Tidsfrekk. Neste uke så kommer det ingenting, fordi jeg skal til UKM i Trondheim. Fordi jeg kommer videre med film igjen for andre år, og da kommer jeg videre med øl og brød, og hvordan lager man barn. Men jeg har lastet opp mange nye videoer på spørsmålet min, som heter Cutie Campy. Link til den kanalen er i beskrivelsen der. Er det mange nye videoer? Jeg spiller Portal 2. Besiege. Så, ja. Så se på de, så får dere nok av meg, for jeg vet dere aldri får nok av meg. Jeg vil bare si Hestemann. Episode 5. Den kommer. Den kommer. Kanskje om 3 uker. Den kommer i sommer i hvert fall. Det vet jeg. Den skal jeg. Det skal jeg klare. Ha det bra.